omtales som Norges største tenåringsidol. Det surrer litt på hodet mitt. Jeg prøver å ha føtten på jorda. De siste årene har det blitt bare mer og mer crazy. Vi er bare to vanlige gutter. Nå er vi her, Markus og Martinus. Vi bor på Tofors i Nordland. Det er en veldig liten plass. Vi har på en måte to liv. Vi kan godt date fans også. Vi elsker dere. Jeg kan liksom ikke skuffe dem. Det er fansen vår. Vi får være litt mer vanlige på Tofors da. Det er kjedelig. Selv om vi er tvillinger, så er vi jo to helt forskjellige personer. Markus versus Martinus. Det er ikke veldig mange unge debutartister som kommer så høyt på VG-lista på første albumet. Vi jobber hardt, vi jobber morsomt. Nå ringte jeg til Spektrum. Det er utsolgt! Hæ? Det var solgt ut Spektrum! Veldig, veldig godt i hodet. Ja, tuk, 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 tuk.